Så skal vi bevege oss inn i turbulente kunstmiljøet i Stavanger. Den neste saken skal omhandle et møte som ble holdt i Bildende kunstneres foreningslokaler i Stavanger. Dette møtet ble nødvendig etter en avisdebatt som hadde vokst fram. Dette innslaget er dessverre noen uker gammelt, men grunnen er at det har blitt liggende hos NRK Rogaland et par uker uten å ha blitt vurdert. Allikevel mener vi at dette er så aktuelt at vi velger å presentere det for dere. Over til Bildende kunstneres foreningslokaler. I de siste måneder har det i lokalpressen gått en diskusjon vedrørende det lokale kunstmiljøet. Mange av uttalelsene har vært krasse, og reaksjonene på dem ikke mindre dramatiske. Diskusjonen har gått både på påstått kameraderi og den rent faglige kompetansen til rogalandskunstnerne. Det hele startet med en artikkel vedrørende Nytt Galleri, var innom usaklig kritikk av kunstskolen, og kulminerte med utmeldelsesmelding fra to av foreningens aktede medlemmer. Dekningen av denne saken har helst gått gjennom ett media, og på en ifølge kunstmiljøet svært vinklet usaklig måte. Derfor hadde kunstnerne besluttet å invitere alle parter til et oppklarende møte. Vibeke Fuglesang Damgaard, du er leder for Bildende kunstners forening i Rogaland og en initiativtaker til dette møtet. Hva forventer dere å oppnå? Vi har tatt initiativ til dette møtet fordi vi ønsker å gjenvinne politikernes tillit. Vi vil be dem gå inn og danne en komité, gjerne en fra fylket, en fra kommunen og en fra administrasjonen på kunstnersenteret, for å gå igjennom alle årsmeldinger, alle papirer, så langt tilbake som de ønsker. Hvis de etter det finner at det er brudd på habilitetsregler eller noe annet roms, så er det vår plikt å rette på det. Hvis de ikke finner noe, så er tilliten langt på vei gjennomt. Og årsaken til at Rogalandsavisen i hele tatt vil sette inn en sånn søkelys og bruke tall på en slik måte at det er egnet mer til forvirre enn til å opplyse folk, det kan man jo spekulere over. Så derfor, bare det lille jeg vil si om kunstskolen, at det er antagelig den beste kunstskolen i Norge, selv om man av og til kan få inntrykk av noe annet hvis man leser avisen. Pressen var invitert her nå i morges til en pressevisning, men ingen av dem kom. Det var 77 medlemmer, to medlemmer har gått ut. Er det en splittelse? Er det en indre uro? Resten av et medlemsmøte sitter og gir den fulle tillit. I gamle dager så slåss folk alltid på utstillingsåpninger og i alle andre sammenhenger. Det var i grunn en ganske grei måte å rydde opp i det på. Det har vi altså sluttet med. Og i stedet så bruker vi aviser og andre fora altså, til å slåss. Og det er veldig dumt. Det var greier sånn som vi gjorde før. Altså, vi stimulerer med offentlige midler, og det er vår plikt som politikere, de blir håndtert ordentlig. For oss som representerer det offentlige, så er det kanskje både, kanskje ikke uinteressant, men i alle fall er ikke det noe som det offentlige har med, det var en fagforening selv. Det er driften av disse institusjonene som er det vesentlige for oss. Det som har slått meg, det er jo at jeg skulle gjerne ha sett at de som blir tillitsvalgte kunne noe mer kunstkunnskap. Det skapte det på. Den fremstillingen som kommer via pressen, den er ikke riktig. Bildende kunstners forening i Rogaland har hatt en hard tid med lokalpressen som har kjørt en noenlunde ensidig kampanje. Og det har vært veldig vanskelig å skille hva som er riktig og hva som er sant og hvor mye opplysning har kommet med i pressen. Og derfor så gikk da foreningen i dag ut med et oppklaringsrunde med fylkeskommunen og kommunen. Men det saken kokte ned til, det var styringsstrukturen for kunstnersenteret og de andre ordningene hvor det offentlige tilskudd. Det er klart at generelt sånne debatter som man har opplevd i avisene den siste tida, og nå bygger jeg bare på avisene, det må jeg gjerne understreke, det skaper vel ikke akkurat stor tillit. Men for oss i fylkeskommunen så er ikke det så vesentlig. Vi ser mest på hvordan de kulturinstitusjoner som de driver med fylkeskommunal støtte fungerer. Det er det vesentlige for oss. Kulturstyremedlem Ole Jakob Hansen uttaler i Rogalandsavis 1. oktober at Rogaland kunstnersenter nå må styres av politikerne. Vil du si deg enig i dette?
For det første har jeg lyst til å si at det kan godt være en naturlig og nødvendig utvikling som kunstnernes forening er inne i. Nå har dette og den diskusjonen har fått en veldig spesiell form, fordi at premissen på mange måter har vært lagt av media. Og uten at foreningen selv på en måte har maktet å komme på offensiven. Og dermed så blir dette... Det har blitt veldig følelseslærende, så noen har følt seg hengt ut og så videre. Så det er en uheldig side ved diskusjonen. Men at noen nå går så langt som til å bryte ut og går sine egne veier, og at det kommer frem at det er forskjellige interesser og synspunkter i forening, det er ikke nødvendigvis negativt. Det kan være et sånt tegn og et lett i en utvikling. Ja, konklusjonen på det møtet, så langt det ble noen konklusjon, det var vel at den skulle se litt på styringen og den påvirkning som bidragsyterne har på virksomheten ved kunstnersenteret, som jo er det interessante for oss, som sagt. Og der vil det nå først bli en intern debatt i fylkeskommunen om situasjonen ved kunstnersenteret, eller hva vi da vil ønske at kunstnersenteret skal utføre, og senere vil det bli tatt kontakt med Stavanger kommune, der den debatten også vil foregå. Det var alt fra det kulturelle alibi i dag, men før vi forlater dere, vi lyst til å gi dere sjanse til å vinne en gjevepremie. Premien er flotte fotoapparater fra fotobutikken i Tvedtsenteret, Motorfoto, og som trøstepremier har vi gratis fremkallinger av film. Dere får nå se to montasjer som står utstilt i Stavanger i vår. Det dere må gjøre er å skrive inn og fortelle hvor de stod utstilt. Hvis dere tenker litt tilbake i tid og kikker litt rundt i byen, så skal det ikke være for vanskelig. Svaret kan dere sende til ETV. Adressen er ETV, Nedre Blåsenborg 3, 4013 Stavanger. Da ses vi neste gang. Ha det bra. Thank you.